Jeg tar bare den ned nå. Prøv å se hvor det er. Hvordan er det for en ung pappa eller mamma fra trygge Norge å tenke at akkurat denne dagen kanskje skal bli den siste? Rett frem, kløfta til høyre, barn! La rett frem! Ja! Det jeg skal fortelle deg med mannen her. Hvordan er det å reise til et land langt borte for å delta i en krig? Hvordan er det for en norsk soldat å vite at han har drept et annet menneske? Det var faktisk oss eller han, og han var en trussel for oss, og det var militært nødvendig der og da. Dette er norske soldater på jobb i Afghanistan. Munningsskudd på kampvogn! Munningsskudd på kampvogn! I midten! Venstre vindu kampvogn! De skal lære afghanske styrker å vinne en krig, og sammen med dem bekjempe deres fiender. Denne reportasjen handler om tankene og følelsene som kommer etterpå. Etter at soldatene er tilbake fra oppdraget ute i felten. Hva tenker soldatene om det de har vært med på? Hva tenker soldatene om fiendene som ikke lenger er i live? Dette er deres egne bilder og egne intervjuopptak. Tatt kort tid etter oppdragene. NRK har fått tilgang til materialet. Etter hvert så kommer man tilbake og begynner å ta debriefer på det man har vært med på. Og det er nok først der man virkelig begynner å tenke over hva som man begynner å se på bilder man har tatt, og liksom egentlig innse hvor nærme det har vært. Man får snakke om det, alle får ut det man trenger å snakke om. Og da sitter man den lille gjengen som har vært med på det og snakker om det, og alle skjønner hva du snakker om. Altså, det er surrealistisk. Plutselig så står du der, det smeller rundt deg. Du ser treffene i sanden rundt stillingen du ligger i. Du hører kvinene av kuleregnet som ferer over på deg. Er det på nattestid, så ser du nok sporlyset. Men liksom hele det kampgreiene, at det er jo... Altså, det er jo ikke gøy. Men allikevel er det jo veldig spennende. Ja, vi har sett flere som beveger seg den veien. Vi kan forvente å få ting på høyden rett frem. Ja. Jeg er på høyden. Så det gjør noe med en. En blir mer reflektert. Og en tenker jo så klart mye på, ja, det er jo noen på andre siden i den stillingen der. De har kanskje en familie. De har sikkert kompiser der også. Men det jeg tenker som så da, er at, ok, han skyter på meg. Han har lyst til å råke meg og mine kompiser. Og da er det enten meg eller han. Asle! Hvis ikke du har fått av, så du prøve å søke av trelinja! Hvor vi da fikk en fly, og vi fikk til slutt droppa. Det var nok også litt spesielt, for da vet du jo det at det hadde faktisk tatt liv, da. Og det synes jeg kanskje var litt sånn, å tenke på sånn ettertid, det var litt sånn forskjellige følelser egentlig, hvor alt fra at du kanskje har tatt liv av en mann som har kone, barn og familie selv. Ja, det finnes masse sånne greier rundt det som opp gjennom historien har liksom
forklart at mennesket klarer ikke å ta andre liv uten å gi en del av seg selv og sånn som det. Men alle jeg har snakket med, og alle som jeg har jobbet med og sitter på, og meg selv også for den del, synes det er overraskende så lett. Det er en skygge, en siluett, en eller annen, og så er det bare, ja, synd. Men jeg tror det er ingen som har dårlig samvittighet for det. Og jeg tror egentlig, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men jeg tror kanskje det har litt med treningen å gjøre. Ikke at vi er sånn supertrente elitesoldater, men at de fleste har vært veldig forberedt på det. Midtre sektor for lang avstand der. Ja, observasjon. Observasjon på folk oppe av fjellingstoppen. Folk så på toppen av vår nedslag her. Litt til høyre. Den toppen. Og den tanken på å mislykkes er, vet jeg hvertfall personlig, mye kraftigere hos meg enn det å bli skutt selv eller ikke komme hjem. For det er liksom, ok, da kommer jeg ikke hjem. Da, jeg tenker jo ikke så mye over det. Da er det ille og trist for alle de som sitter igjen, men det å vite at man gjorde en feil som gjorde at utfallet ble at en annen ikke kom hjem, eller en annen blir skadet, det er noe jeg ikke liker å tenke noe særlig på. Det at man kan reise hjem sammen, gjør det til en bra opplevelse. Hvis vi hadde reist hjem med et par tomme seter, så tror jeg nok den ikke hadde vært så bra. De sendes ut for å kjempe sammen med afghanske soldater. Noen av dem som kommer hjem til Norge har utført handlinger de må leve med resten av livet. De har fått erfare hva krig egentlig handler om.